driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax. All your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. God morgen alle sammen, og velkommen til den vloggen her, som en litt sånn hva jeg spiser i løpet av en dag, litt sånn trenings- og kosthold-Q&A-type vlogg. Det er en god stund siden jeg har hatt en sånn hva jeg spiser i løpet av en dag-video nå, og jeg ville ha en vlogg som har litt sånn kostholdsfokus da. Så kort til å vise dere hva jeg spiser i dag, og gi dere litt sånn tips kanskje underveis. Så det er det jeg kommer til å gjøre i dag. Jeg skal ikke noe veldig spesielt i dag, bare være hjemme egentlig. Og så får dere egentlig bare henge med, og jeg håper dere får noen nyttige tips fra denne videoen her. Jeg hadde nettopp måltid nummer 1, som da var de bananpannekakene, eller banan. Det var mest sånn proteinpannekaker, og jeg har ikke laget akkurat den oppskriften før. Men de ble liksom litt sånn, jeg tok cirka halvparten av hele oppskriften. Men de ble litt sånn, jeg har laget bedre. De her ble litt sånn flate og litt sånn, på en måte litt rå inni virka det som. Men de var gode, altså det var ikke det. De var ok liksom. Og så hadde jeg litt cottage cheese på toppen, og litt blåbær, og litt hakka mandler. Og da vil jeg egentlig bare begynne med tips nummer 1 med en gang, som jeg alltid, det her er på en måte en retningslinje som jeg alltid prøver å gå etter, uansett hvilket måltid det er. Og det er å alltid ha noe form for frukt eller grønnsaker i hvert eneste måltid. Og den andre tingen jeg alltid prøver å tenke på er å ha noe form for protein i hvert måltid. Så enten noe kjøtt, eller noe egg, eller ost, eller melk. Eller liksom, det må ikke være sånn masse fancy proteinpulver og sånne ting. Det kan være helt vanlig mat. I tillegg til at jeg alltid prøver å tenke at karbohydratskilden i måltidet skal være en grå variant. Og grunnen til det er fordi at det gjør at du blir mett, og at du får på en måte energi over lengre tid. Du får liksom ikke energi bare der og da, og så er den borte, men du får energi utover mange timer. Og liksom sånn grove karbohydratkilder kan jo være havregryn, grov pasta, fullkornsris, altså fullkornsbrød. Alt som har på en måte fullkorn tar mye lengre tid å fordøye, og det gjør at du får mer energi over tid. Så det er liksom tre ting som jeg tenker på til hvert eneste måltid egentlig. Og det her er spesielt viktig til frokosten, fordi det er da du starter dagen, og du vil starte dagen sånn som du vil at hele dagen skal fortsette, hvis du skjønner. Så ja, det er dagens første tips. Nå skal jeg gjøre meg litt klar, ordne meg ferdig og kle på meg, fordi jeg er fortsatt i pysjen, julepysjen faktisk. Så ja, vi ses om litt. Da er jeg klart å dra på trening. Jeg kommer til å spise et eple og en sånn pannekake på veien dit, egentlig. For Edvard har bil i dag, så jeg må gå til trening, og det snør. Og er ganske kaldt, så det blir gøy. Men det går faktisk fint, fordi et av målene mine det året her er å bare gå masse. Liksom uansett hvor jeg skal, om det er på butikken, treningssenteret. For jeg er veldig heldig som har på en måte de tingene ganske nærme der vi bor. Men før jeg går skal jeg svare på et spørsmål, fordi jeg spurte om dere kunne stille meg noen trenings- og kostholdsrelaterte spørsmål på Instagram. Og jeg har fått noen spørsmål på det, så da kan jeg egentlig bare ta en. Trener du selv de dagene du ikke er motivert? Og det er egentlig et godt spørsmål, fordi at både ja og nei egentlig. Det er litt vanskelig å svare på det, fordi hvis jeg er skikkelig sånn dedikert, hvis det er et periode av livet mitt hvor jeg er veldig dedikert, da drar jeg ofte på trening selv om jeg ikke er motivert, fordi at da handler det litt om at jeg skal jobbe for fremtidige meg, hvis du skjønner hva jeg mener. At jeg ikke gjør det bare her og nå, men at jeg tenker på hvordan jeg kommer til å ville være i fremtiden da. Og da kommer jeg jo til å takke meg selv for at jeg gjennomførte alle de treningsøktene som jeg planla å gjøre. Da er det jo perioder hvor jeg på en måte virkelig ikke føler for å trene, og da på en måte presser jeg meg selv ikke til å gjøre det. Fordi for meg så er det viktig at trening alltid er morsomt, og at det er gøy at jeg gjør det fordi, ja, fordi at jeg synes det er gøy da. Og veldig mye av trening er som en vane også, sånn at hvis du på en måte trener ofte, tenker du ikke så mye over om du skal dra på trening eller ikke, for du bare gjør det fordi at det er en del av rutinen din da. Smile where
was the happy girl that I know with a heart on fire. I'll do anything to make it fine, but I can tell that you have something on your mind right now. Jeg er hjemme igjen til trening, og som dere sa, så var det cardio som var på planen i dag. Jeg er så sykt støl i rumpa etter en trening jeg hadde på søndag. Og det er tirsdag i dag, så det var umulig å gjøre nesten noen ting, så det ble litt cardio. Nå så tenkte jeg å spise litt grønne rester fra i går. Og da hadde vi egentlig bare kylling red curry med litt ris. Men siden det er så lite, så tenkte jeg at jeg lager en liten sånn, på en måte, proteinsmoothie i tillegg. Så da har jeg, jeg skulle ha hatt bananer, men det har jeg ikke. Men jeg har melk, og så Oboy med mindre sukker. Cottage cheese og litt grann chiafrø. Og så tenkte jeg på en måte å prøve å lage en liten sånn protein-sjokolade-shake ut av det her da. Fordi jeg har ikke noe proteinpulver. Da den shaken, og i det måltidet her så har jeg da karbohydrater, proteiner, både fra kyllingen og shaken. I tillegg så er det de der chiafrøene i den her har også mye omega 3, og det er veldig bra fett. Men neste spørsmål er, hva liker du best med det å trene? Det jeg liker aller best er liksom det å kjenne at man blir sterkere og kjenne hva det gjør med deg psykisk, fordi at jeg føler at trening har påvirket psyken min så mye. Man får liksom mye bedre selvtillit, man føler man klarer å oppnå noe. Og jeg bare elsker den følelsen når du trener og du kjenner at det her får jeg til. Og så liker jeg veldig godt det liksom at man har jobbet for noe en stund, og så ser man resultater. Det er liksom, det er veldig givende. Det er liksom det som jeg liker best med trening, at det får meg til å føle meg skikkelig powerful. Og at jeg kan få til hva som helst. Og det er derfor trening er så bra, fordi at alle kan på en måte få til noe. Men ja, jeg skal prøve å ikke svare for langt på hvert spørsmål forresten. Så nå skal jeg spise maten min. Da har jeg fått dusje og ordnet meg. Og så var jeg litt sånn, hva skal jeg gjøre nå? Fordi at det er enten å jobbe med det lille prosjektet mitt, som dere får vite om ganske snart. Ellers så var det å rydde i kleskapet mitt, fordi at det har jeg trengt å gjøre veldig lenge, men jeg bare utsetter det hele tiden. Og det er litt morsomt fordi at for akkurat ett år siden i dag, så la jeg ut min første sånn der hva jeg spiser i løpet av en dag, og da rydde jeg også i kleskapet mitt med treningsklærne. Men ja, jeg må gjøre det. Jeg har egentlig en pose fullt av Able-klær som jeg trenger å få ryddet på plass. Fordi at det, helt siden Black Friday så har de ligget i den posen. Jeg har ikke orket å rydde på plass igjen. Da gjør vi det. I hvert fall treningsseksjonen. Om jeg tar hele kleskapet, det tror jeg ikke. Men i hvert fall treningsklær-seksjonen da. Så til arbeidet tar jeg meg en cola uten sukker. Jeg er egentlig ikke noe cola zero-fan. Jeg er Pepsi Max, altså jeg er Team Pepsi Max. Men vi kjøpte den her på 10 kroners marked på meny. Så da blir det den. Jeg trenger noe pick-me-up nå, for jeg skjønner at jeg er litt daff etter trening og sånn. Men jeg tenkte vi tar neste spørsmål. Neste spørsmål er, jeg har trent og spist sunt i flere måneder nå, men ser ikke noen resultater. Why? Da spørs det jo egentlig litt sånn, hva du mener med resultater, altså skal du gå ned i vekt, skal du bygge muskler, skal du gjøre begge deler. Det kan være litt forskjellige løsninger på det her da. Det ene kan være at hvis du skal gå ned i vekt, at du på en måte tror du spiser sunt, men du får i deg mye kaloririk mat. Det burde man egentlig bare ta og gjøre litt sånn research på og finne ut liksom, er det her en veldig sånn kaloririk matvare? Fordi at sånn som liksom så mye olje da, det metter ikke noe særlig, men det er veldig mye kalorier i det. Man trenger ikke nødvendigvis å telle kalorier for å på en måte finne ut
akkurat hva du skal spise, men bare bli litt mer oppmerksom på det da. For det kan være løsningen på hvis man skal gå ned i vekt da. Og når det kommer til bygge muskler, hvis det er der du ikke ser resultater, så det er veldig viktig at selv om man trener, så må man pushe kroppen sin hele tiden. Altså, man kan på en måte ikke kjøre den samme treningsøkta 4 ganger hver eneste uke, og så forvente at man blir noe bedre trent. Fordi at når man har liksom gjort samme type øvelser og samme type trening en stund, så trenger kroppen nye utfordringer, og blir pushet enda hardere, løfte tungere. Løfte tyngre, ikke sant? Bare sørge for at man har progresjon i treninga. Hele tiden kjenne at man utfordrer seg selv, utfordrer musklene sine. Det kan være at du har fått progresjon, men at du på en måte ikke ser det selv, for det kan være veldig vanskelig å se det selv i speilet. Så jeg ville heller liksom gjort de tipsene der, men også bli mer, altså, heller fokusere litt mer på selve treninga du gjør, da. Blir du sterkere? Blir du mer utholden og sånne ting, fordi at hvis du gjør det, så får man jo progresjon, selv om du kanskje ikke ser det sånn i speilet, på en måte. Jeg håper det ga bra nok svar. Det er liksom ikke alltid, det er ikke alltid lett å vite hva som kan være problemet, og det spørs litt, som sagt, hva som er målet med treninga di, da. Men nå skal jeg drikke colaen min, rydde litt. Åh, jeg gruer meg! The good vibes. We are all about the good times. Until it feels alright, all night. We're all about the good vibes, all about the good vibes. Jeg har offisielt mer treningsklær enn vanlige klær. Jeg har fått rydda litt. Jeg har fått rullet sammen shortsene, så det her er alle shortsene mine. Både sykkelshortser, vanlige shortser, alt sånt der. Jeg vet jeg har vist dere treningsklærne mine mange ganger, men det er litt gøy å se hvor mye jeg har egentlig. Her har jeg mye Able crop tops, og noen andre sånn even crop tops. Tightser som er grå og svarte. Her har jeg mye random topper egentlig. Crop tops, vanlig. Ok, den skuffen her kunne sett bedre ut. Her har jeg Camo Seamless, altså Be Able Camo Seamless kolleksjonen oppi den her. Nesten alle fargene her. Så her har jeg da, jeg må seriøst få rydda bedre i den her. Her er trenings-BH-er. Herregud, det er hår oppi her og alt mulig. Trenings-BH-er, og så er det tightser med farger. Og her også er det jo alt for mye. Hei, den her er grå, den må ligge her. Jeg har fått rydda litt, altså, selv om det ikke ser sånn ut. Jeg hadde en hel sånn søppel. Jeg hadde hele den posen der med fylt med Able-klær, fordi jeg dro ut alle Able-klærne mine når jeg skulle lage masse innhold for dem. Men samme det. Jeg tenkte å ta neste spørsmål. Det neste spørsmålet er, har du noen treningsforbilder? Og ja, det har jeg. Jeg har flere forbilder. Den ene er Megan Grubb, og hun er egentlig både treningsforbilde og liksom forbilde sånn generelt. Hun er liksom sykt flink, og hun er bare en så søt og jordnær og fin person, så hun er liksom forbildet mitt på veldig mange områder egentlig. Og så har vi da også Hanna Oberg, eller Oberg, eller hva man sier. Hun er jo også sykt flink, og det er mange andre også fra Instagram som er liksom skikkelig sånn treningsforbilder da. Og det er jo de her som har fått meg til å ville gjøre det samme for andre igjen, fordi når jeg ser hvor mye de har motivert meg til å liksom trene og få et sunt liv og alt sånt der, så har jeg veldig lyst til å gjøre det samme for dere da. Neste er dine beste tips til å slukke søtsug og unngå unødvendig småspising i løpet av en dag. Altså, jeg er veldig sånn som småspiser selv. Jeg kan, hvis jeg er skikkelig sulten, så bare må jeg ha noe. Altså, Eduardo for eksempel er sånn som bare, han venter, han kan bare vente til neste måltid, selv om han blir skikkelig sulten. Men hvis jeg bare blir sulten, da bare må jeg ha noe, og da tar jeg det som er i nærheten, liksom. Men tipset jeg har da er egentlig bare spise jevnlig. Spis liksom hver, kanskje 3. til 4. time.
Og drikk mye vann imellom, fordi det hjelper veldig da. En grei huskeregel da, er egentlig bare å drikke vann. Altså, drikk før du blir tørst. Hvis du craver et eller annet da, spis frukt. Spis liksom clementiner, spis druer. Altså, det er kjempefine kilder til å få i seg noe som demper det søtsuget, men som også er sunt. Og frukt og grønnsaker kan man liksom spise masse av. Man trenger ikke å ha dårlig samvittighet før man spiser mye frukt og grønnsaker. Ja, så det er egentlig tipsene mine for det. Men nå så kommer jeg på noe som jeg må gjøre på PC-en, litt sånn jobbing for Able. Jeg skal nemlig lage en Spotify-playlist, som er på en måte de sangene som jeg liker best å høre på når jeg trener da. Så det kan jeg jo linke til her også når jeg er ferdig med den. All about the good vibes. Så jeg har laget en liste med sanger her. Jeg tror det ble over sånn 30 sanger eller noe sånt. Jeg kan linke til den lista der når Able publiserer den. Men nå tenkte jeg å svare på et spørsmål til før jeg begynner å lage middagen. Og neste spørsmål er, spiser du godteri ofte? Svaret på det er egentlig at ja, jeg gjør jo på en måte det. Jeg pleier å spise helgene. Jeg pleier å kjøpe smågodt. Smågodt er liksom min store lidenskap. Ja. Men jeg er veldig glad i smågodt. Og jeg er liksom den type personen at hvis jeg er på besøk hos noen, og det står liksom godteri og sånne ting fremme, så spiser jeg alltid. Men jeg er ganske flink i hverdager, for da spiser jeg som regel bare sunt, og det er litt fordi jeg vil spise sunt mesteparten av tiden, men også fordi at da blir det mye mer spesielt når jeg først spiser i helgene. Men jeg føler jeg har et ganske balansert kosthold og balansert forhold til mat, at hvis jeg har skikkelig lyst på noe, hvis det er det månedlige for eksempel, så spiser jeg godteri. Men nå tenkte jeg å få lage noe middag. Eduardo jobber kveldslagt i kveld. Men i dag så tenkte jeg å lage torsk i tomatsaus. Og ja, dere får se. Men et godt tips er å kjøpe den her. First Price torskefilet. Frosne. Veldig bra kilospris. Og veldig, veldig bra kvalitet da. Her er det man trenger til middagen. Og vi pleier alltid å lage litt ekstra. Og så spise litt til lunsjdagen etter og sånne ting. Men i hvert fall trenger man torskefilet. Kyllingbacon, for det er godt å ha noe bacon til torsken. Og det her er mye bedre bacon. Og så kommer jeg til å bruke noen små poteter. En halv squash, litt paprika, en halv løk. Og så sånne knuste cherrytomater. Litt persille. Det beste er vel egentlig fersk persille. Men jeg har da den krydder persillen. Og så litt kikerter. Og salt og pepper. Dagens middag, endelig. Det tok litt tid å steke de potetene. Jeg vet ikke om de fortsatt er helt gjennomstekt. Men det ser i hvert fall veldig godt ut det her. Så skal jeg egentlig bare se på familien Bridgerton mens jeg spiser, for det er en serie som jeg begynte å se på. Og så skal jeg bare ha litt av saft, og så jeg tror jeg bare må spise det her nå før jeg... Oi, nå kysser de. Oi, oi, oi. Å, det var bare en drøm. Ok. Jeg tror jeg må spise på det her nå før jeg tar neste spørsmål. Så... vi ses om litt. God morgen dere, da er det dagen etter. Og jeg tenkte at det var ikke noe vits å filme noe mer i går, fordi jeg spiste ikke så veldig mye mer enn det jeg viste. Jeg spiste litt dessert slash kveldsmat, som var egentlig de kjeksene med litt sånn ost på og litt druer. Det var egentlig bare det.
Så ja, jeg tenkte bare å svare på et siste spørsmål i dag, og det er hvordan få like bra resultater hjemme som på treningssenter? Så hvis det er snakk om styrke og liksom muskelbygging og sånn, så vil jeg ha anbefalt å på en måte... Det er greit å bruke kroppsvekt i starten, når man liksom... starter å trene og liksom sånne ting, men man kan ganske fort begynne å bruke noe form for hjelpemidler, enten strikker eller vekter, og hele tiden pushe deg selv og gjøre treningsøktene hardere da. Til syvende og sist er det sånn man ser resultater uansett, men på treningssenter så føler jeg at det er litt mer at man litt mer automatisk prøver seg med litt mer vekter, litt tyngre vekt her og der og sånne ting. Fordi det er veldig mye vekter å ta av på treningssenter. Men hjemme kan det være veldig vanskelig å gjøre. Men bare vær kreativ med å liksom finne ut hvordan du kan gjøre øvelse tyngre. Putt masse vannflasker i en sekk for eksempel når du tar knebøy. Eller liksom investere i noen vekter eller strikker. Og så følg treningsvideoer. Jeg har noen sånne der jeg trener med meg videoer, og jeg lurer faktisk på om jeg skal lage noen flere, så gjerne kommenter under hvis dere vil at jeg skal lage noen flere sånne der jeg trener med meg videoer, sånn real-time økter. Fordi det var veldig gøy, men jeg vet liksom ikke om folk vil ha det da, så gjerne si ifra, men sånne type økter funker veldig bra, det ligger så mye ute på YouTube, så det anbefaler jeg veldig. Og det er mye mer motiverende å skulle liksom trene med noen, og liksom se på noen og følge en økt, enn å bare finne på noe selv. Så jeg har litt lyst til å lage flere sånne, så gjerne si ifra hvis det er noe dere hadde vært interessert i. Nå har jeg bare på meg det blå kamosettet her, fordi jeg drev og tok noen bilder til Able. Men se hvor fint det er. Jeg kan linke til det settet her under, de har så mange fine farger. Og det her er da det blå, som dere ser. Det er veldig sånn svagt kamo-mønster, som det heter. Sånn kamoflasje-mønster. Og så har den en liten sånn scrunch, på en måte. Sånn, ikke sånn kjempemye, sånn at den er sånn helt inn i rumpa. Men litt, da. Så jeg liker det her settet veldig godt, og jeg synes BH-en er skikkelig fin. Den er veldig fin bak også, som dere ser. Men det tenker jeg var alt for den vloggen her. Tusen takk til alle som stilte spørsmål. Jeg fikk liksom en del spørsmål nå, og det synes jeg er veldig gøy når dere er engasjerte. Og som sagt, kommenter under om du vil se sånn tren med meg-videoer, eller om du har noen andre forslag til videoer du vil at jeg skal lage. Jeg har tenkt å blogge masse fremover, og ja, jeg kommer til å ha flere sånne treningsrelaterte videoer fremover. Så abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det allerede. Og hvis du likte denne videoen her, gi den en tommel opp, og ja, så ses vi igjen i neste video.